Ja, å herregud. Ikke se på meg. Så måtte se på meg. Ja. Det er Samantha. Verste. Den verste ofte. Hvor mye som her var det? Jo, jeg skal, som du ikke vet, jeg skal hjem. Dessverre. Jeg skal hjem. Ja. Endelig så kommer du på skolen, og jeg skal hjem. Ja, jeg holder på å kaste opp. Ja. Mamma har hatt feber og sånn, så det har smittet av meg. Ja. Jeg blir frisk, og blir du syk.